Jeg tenker at en fin måte å tenke på undervisning på en samtale som en metafor. Og i en samtale så må man jo ikke bare tenke på hvem man selv og hva man har å bidra med, hvor man kommer fra, men også hva som tema, hva emnet. Og så må man prøve å sette seg i samtalepartnerens sted, studentens sted. Jeg tenker at når du snakker om læringsparadigme, så det kanskje det som fint å sette seg i studentens sted. Tenke, ja, hvordan det studenten skal oppleve denne undervisningen? Hvordan skal studenten lære? Og her et sånt viktig prinsipp for meg at læring ikke handler om at jeg overfører mine kategorier til studenten, men at studentene på en måte selv skal konstruere et sånt nettverk av begreper, informasjon. At det det som læring. Jeg vil jo si at det skjedde gradvis. Jeg startet å undervise i 2014 i et emne som jeg tidligere hadde vært student i. Og det her ga meg jo en slags innsikt i hvor skoen trykker, altså hvor det var forbedringspotensialet. Og ettersom jeg underviste mer og mer, så prøvde jeg ut enkelte teknikker som jeg da fant ut fungerte, eller ikke fungerte. Jeg føler at mange av de underviserne jeg hadde tidligere, de hadde kanskje litt glemt hvordan det å være student. Og dermed så var læringsaktiviteten ganske så passiv. Altså at man ble mer, altså at man som underviser da fortalte dem om hvordan de skulle skrive journal, i stedet for at studentene faktisk fikk lov til å skrive en journal og så få tilbakemelding på det. Jeg synes jo egentlig det ganske ironisk at forelesninger jo noe av det som tar lengst tid for en underviser, at man heller skulle kanskje prøve å legge litt vekt på læringsaktiviteter som mer aktiv, der man som underviser får mer en veiledningsrolle og kan hjelpe studentene til å lære mer vanskelige ting. Det fint å få små grupper av og til, og prosjekter å jobbe med. Det bare fint å bli involvert, og ikke bare sitte der og høre på noe i flere timer. Man blir mye mer begeistret og lærer mye mer når man selv må gi tilbake. Jeg tenkte ikke så mye på det i ganske lang tid. Jeg har hatt undervisningserfaring kanskje helt siden videregående. Men det var jo faktisk når jeg tok basiskompetanseprogram her på UiT, at jeg ble mer bevisst på ulike ting som man kanskje ikke har tenkt på før i forhold til undervisning. Og spesielt det her med å skifte fokus fra hva jeg skal gjøre, til hva studenten gjør. Det var en veldig sånn aha-opplevelse for meg da. At den hadde jeg på en måte ikke funnet ut av før, eller hadde ikke knekt den der før. For tradisjonelt så har jeg fokusert veldig mye på hva jeg skal gjøre. Hva skal jeg putte på sliden? Hva skal jeg? I stedet for hva gjør studenten? Hva lærer studenten? Og det ble en slags paradigmeskifte da for meg også personlig. Hvor alt ble egentlig snudd helt opp ned, og nå alt game i forhold til undervisning. Hva jeg gjør på undervisningen, det skal bare føre til læring, ikke sant? Og da må man kanskje bryte gamle tankemønstre en god del. Ja, altså jeg vil jo at det skal være en nytte av det man gjør. Altså det jo helt uinteressant å stå der og messe i timesvis uten at noen har et utbytte av det. Det har alltid vært mitt ønske at det skulle være et utbytte av det. Og det var det som jeg fant fascinerende også med undervisning. For at som sagt så startet jeg i bistilling med å undervise i et kurs, mens jeg hadde min hovedstilling som forsker.
Og det var nettopp det umiddelbare i undervisningssituasjonen, altså dynamikken i det. Altså når du har studentene der, du kan se når det går opp et lys for dem, når du har klart å forklare noe som de forsto. Så det var det som gjorde at jeg i det hele tatt ble veldig glad i undervisning. Og det var dynamikken, den der umiddelbarheten. Du får umiddelbart respons på den jobben du gjør, i motsetning til innenfor forskning, hvor du kanskje venter veldig lenge på resultatet av det du gjør. Så det var det som fascinerte meg med undervisning, og som fikk meg til å ønske å undervise mer. Det var derfor at jeg gikk fra heltidsforsker til ansatt på universitetet etter hvert. Jeg lærer best når læreren selv er veldig glad for å være der, og er veldig engasjert. Det tror jeg også det er megaviktig. Hvis jeg merker at dette er ikke så viktig for læreren, så har jeg ikke lyst til å være der selv. Og det blir ikke viktig for meg heller. Jeg pleier å si da, at jeg kan ikke lære dere russisk. Det må dere gjøre selv. Men da blir jo spørsmålet, hva kan jeg bidra med i undervisningen? Og jeg tror det er 2 ting jeg kan bidra med. Det ene er veldig klare og enkle og greie forklaringer. Jeg tror den gode forklaringen har et veldig pedagogisk verdi. Det andre jeg kan bidra med er å skape arenaer for å øve. Det første jeg prøver å gjøre når jeg skal forklare et grammatisk fenomen, er at i stedet for å kaste regelen direkte til dem, så gir jeg dem heller et veldig lite datasett, altså noen setninger eller ord eller former, og så prøver vi i fellesskap å pønske ut en regel sammen, at de kan oppdage regelen, i stedet for å bare få den stappet ned mata med skje. Så det er på en måte den første måten å aktivere dem inn i den. Og så prøver jeg å ha en sånn vekselbruk mellom forklaring og oppgaver i timen. Så ok, nå har vi et lysark hvor vi kommer oss frem til regelen i fellesskap. Så kommer neste lysark, la oss trene litt på dette her. Jeg synes det er flott hvis jeg kan klare å la studentene selv oppdage ting. At jeg kan legge opp til det, i stedet for å bare fortelle dem om hvordan ting er. Og noen ganger får jeg det til, og noen ganger får jeg det ikke til. De initielle vanskelighetene var jo på en måte å omstille tankegangen fra at jeg skal holde en 45 minutters forelesning, og dere skal gå på seminar og gjøre oppgaver senere med hjelpelærere, til at ok, nå skal hele undervisningsteamet være med på alle deler, og vi skal ha den aktive rollen til å finne ut hva det er problemet med. Så det har jo vært en utfordring da, å på en måte tilpasse seg til at man skal være en mer sånn aktiv etterforsker, eller ikke etterforsker, men active inquiry inn i det de holder på med, live, ikke sant? Så det er en utfordring, men det er også positivt da. Sånn at når du som underviser da ikke lenger kan ha fokus bare på din egen prestasjon, men på den impacten prestasjonen din har, ikke sant? Hvis målsetningen er læring, så innebærer jo det et større ansvar, et bredere ansvar, kanskje også et dypere ansvar. Og det betyr jo at du må jobbe på en annen måte, og det kan innebære at du må jobbe på en mer tidkrevende måte. I læringsparadigmet ligger jo også at man i større grad må tilpasse undervisningen det faktum at studentene lærer på forskjellige måter. Og det er klart at når du har en studentgruppe på 200 studenter i et rom, eller studentgruppe på 25 studenter i et rom, så kan det være en vanskelig øvelse. Både det å tilpasse og det å planlegge sånn at alle får et like godt utbytte. Og også for studentene så har du selvfølgelig side. Fordi at når vi liksom forlater det bildet at læring er noe, kunnskap er noe som kan overføres fra den ene til den andre, så ligger det jo også en sånn
erkjennelse av at læring er noe som tar tid. Og det betyr at skal vi operere med et sånt læringssystem, så må vi også organisere utdanninga på en sånn måte at studentene faktisk har den tida til å lære. Og det som er viktig for meg, det er at et sentralt element i det å lære, det ligger jo også i det å prøve og feile. Så du lærer jo ufattelig mye av å ta feil. Er det noe som brenner seg inn i hukommelsen, så er det jo nettopp de gangene man ikke helt fikk til, og hvordan man kunne rette det opp. Og det tenker jeg står litt under press i den måten vi har organisert utdanningene våre, og organiserer dem i dag sammenlignet med for 20-30 år siden. Så det er mer de samme rammene. Utdanningen skal skje på kortere tid. Vi vil ha studentene gjennom. PhD-en kommer rett etter master. Du kan være under 30 år og ferdigutdannet innenfor liksom, universitetssystemet. Jeg tror også man må lage sin egen strategi, eller erfare selv hva som fungerer og ikke fungerer. Og da må man ha litt guts til å faktisk eksperimentere. Og at man lager et system for å få tilbakemelding på den undervisningen man gjør. Og det tror jeg kanskje er det som har gjort, altså at jeg har laget et system for å få tilbakemelding på det jeg gjør, er vel det som gjør at jeg kan forbedre undervisningen, og vite om mine studenter faktisk lærer noe. Hvis du har undervisning, så ikke prøv å revidere hele undervisningen og alt du gjør samtidig. Ta en liten bit i slengen, så det blir håndterbart. Et kurs, eller en del av et kurs, eller et eller annet håndterbart. Ja.